mannen som har inspirert de store norske black metal-bandene. Se om han kanskje står her. Han heter Snorri Rød. Han har et eget prosjekt som nesten ingen har hørt om, men alle som kjenner til det regner det som noe av det aller viktigste som har skjedd den moderne black metal-historien. Det en stor ære å få være her og fremføre møter sammen med Snorre I kveld. Første gang noen kjenner faktisk. World Playground. We'll be right back.
We are so in the deep. We
Just shook.